Oppgave 3, del 1. Her skal vi løse en trigonometrisk ligning. Kosinus i andre til x minus 3 sinus i andre til x lik minus 2. Og vi skal ha kun resultatet fra første omløp. Fra første positive omløp, hvertfall. Så det første jeg har lyst til å gjøre er å bytte ut enten kosinus i andre til x eller sinus i andre til x. Fordi vi vet at sinus i andre til x pluss kosinus i andre til x er lik 1. Og det gjør det veldig lett å bytte ut den ene med den andre. For eksempel så får vi at sinus i andre til x er lik 1 minus kosinus i andre til x. Og da kan vi jo bytte ut sinus i andre x med det uttrykket her. Så slipper vi å ha med begge typerne å gjøre. Så da får vi kosinus i andre til x minus 3 ganger 1 minus kosinus i andre til x lik minus 2. Og hvis vi ganger ut parentesen, minus 3 pluss 3 kosinus i andre til x lik minus 2. Og hvis vi nå flytter treeren over her, adderer 3, da får vi positiv 1 på den siden. Og her står vi igjen med kosinus i andre x pluss 3 kosinus i andre x, det blir 4 kosinus i andre til x. Det blir kosinus i andre til x lik 1 firedel. Og her, hvis vi tar rota på begge sider og passer på at vi bruker begge fortegnene, så får vi de mulige løsningene. Så vi har kosinus til x er lik 1/2, eller kosinus til x lik minus 1/2. Fordi 1/2 i andre er en firedel, men minus 1/2 i andre er også en firedel. Så her pleier jeg, hvis jeg ikke har tilgang på de her formlene, så pleier jeg bare å tegne opp en enhetssirkel. Og så prøver jeg å komme på, ok, det her er kosinusaksen, så den horisontale aksen markerer ca. 1/2 her. Så prøver jeg, jeg må bare huske om det er 60 grader eller 30 grader som gjør at kosinus til den vinkelen blir 1/2. Av en eller annen grunn så har jeg fremdeles problem med å memorisere det. Men jeg trenger ikke å memorisere det, fordi med en sånn halvgrei skisse her, så ser jeg at den vinkelen jeg må ha for å komme opp dit, det er definitivt mer enn 30 grader, og er nok heller 60 grader, eller pi tredeler, radianer. Men det er en annen vinkel her som også har kosinusverdi lik 1/2, og det er den vinkelen her, som er minus pi tredeler. Så fra den her, så har vi at enten så er x lik pi tredeler pluss et arbitrært antall omløp, eller så er x lik minus pi tredeler pluss et arbitrært antall omløp. Og så gjør vi det samme for kosinus x lik minus 1/2. Så da vil vi jo gjøre det samme bortpå her. Men da er det heller den vinkelen her som er en gjenspeiling av den vinkelen her. Så hvis hele det her er pi minus, vi går tilbake pi tredeler, så blir det pi minus pi tredeler, som er den vinkelen her. Så det blir pi minus pi tredeler, som blir 2 pi tredeler. Så vi får x lik 2 pi tredeler pluss eventuelle omløp. Og så er det selvfølgelig en verdi t som gjør at vi får en kosinusverdi på minus 1/2, og det vil være den vinkelen her. Og det vil jo igjen da bare være det samme som det her. Vi går minus pi, og så pluss pi tredeler, som blir minus 2 pi tredeler. Så fra den ligningen her så kan vi også få at x er lik minus 2 pi tredeler pluss eventuelle omløp. Så det er de fire løsningene som vi starter med. Fra det her så kan vi med en gang se at de her to løsningene, de ligger allerede i den ønska løsningsrommet.
Fordi pi tredeler pluss ingen omløp, det pi tredeler, og det ligger i intervallet. Som en gang så vet vi at x lik pi tredeler er en løsning, og x lik 2 pi tredeler uten omløp, altså n lik 0, er også en løsning. Så x lik 2 pi tredeler. La oss bare skissere det bare sånn for å ha det borti her. Og så kan vi betrakte... Så vi kan også tenke på at vi trenger ikke å betrakte mer her, fordi 2 pi ganger n, det representerer... Så det her er pi tredeler. Hvis vi går et helt omløp rundt, så får vi 2 pi pluss pi tredeler, og det vil jo være større enn 2 pi, så det vil falle utenfor denne mengden. Så vi vet med en gang da at vi ikke trenger å betrakte denne lenger, og av samme grunn denne. Men minus pi tredeler, det er jo den vinkelen her. Men minus pi tredeler er mindre enn 0, og derfor ikke i den ønska løsningsmengden. Men dersom vi tar pi tredeler og går en hel runde rundt, altså pluss 2 pi, så får vi en løsning som er i den mengden. Så med andre ord, minus pi tredeler pluss 2 pi, altså ett omløp, vi setter n til å være lik 1, da får vi 2 pi minus pi tredeler, skal vi se, 2 pi minus pi tredeler, det blir 5 pi tredeler. Så den tar vi med, x lik 5 pi tredeler. Og vi vet at vi ikke trenger å se på flere omløp, fordi hvis vi legger på 2 pi på det igjen, så vil vi igjen falle utenfor den ønska løsningsmengden. Men så gjør vi det samme for den her. Så x lik 2 pi, sorry, minus 2 pi tredeler. Men vi setter n til å være lik 1, så vi går pluss herfra, så går vi en hel runde rundt, sånn at vi havner inn i løsningsmengden. Så det blir 6 pi tredeler minus 2 pi tredeler. Det blir 4 pi tredeler. Og det vil være den siste løsningen. Så x lik 4 pi tredeler. Det vil si at løsningsmengden vår, det er x må være i mengden. Skal vi bare sortere dem også. Så den minste er pi tredeler. Så 2 pi tredeler. Og så 4 pi tredeler. Og så 5 pi tredeler. Og det er veldig greit å legge merke til at vi startet med å tenke på det her. Jeg vet ikke om det var en farge som dukket opp spesielt godt. Vi starter med å tenke på den vinkelen her som minus pi tredeler, men vi kan også tenke på det som 5 pi tredeler i den andre retningen. Fordi de vil havne på samme punkt. Og tilsvarende for den vinkelen her, vi så på den som minus 2 pi tredeler, men vi kunne også sett på den som 4 pi tredeler i positiv retning. Så fordi vi skulle ha løsninger som kun var positiv, så betydde det at siden vi startet med å bruke negative verdier her, at vi måtte starte med den negative verdien og så gå 2 pi rundt for å havne inni den løsningsmengden som er positiv og innenfor det første omløpet.